for det at hallo! Hei, Brev! Velkommen tilbake til Brevs og Dennis! Og I dag så har vi Ruben som gjest, som vanlig. Hei, hei. Og vi har en helt ny karakter I Brevs og Dennis. Hei, Sondre! Hallo! Hei, har du begynt å ødelegge treet ditt allerede? Hallo, hva begynte han? Ja, jeg skal ha et lite forsprang I hvert fall. Det jeg gjør det hver uke. Nei, det jo ikke noe konkurranse. Vi skal jobbe sammen. Det her en ny serie, så Rakkerøya, som vi skal ha nå I juni. Som dere ser, så har vi en øye hver, meg, Ruben, Sondre og Preben. Og vi har ett forskjellig type tre hver. Jeg har vanetre, Ruben har sånn der vintertre. Preben har en palme, og Sondre har sånn birch. Og vi har vært vårt dyr, som vi har tatt helt tilfellig. Jeg har griser, Ruben har sauer, tror jeg. Preben, du har kuer, og oi, ja. Sondre har alle chicksa. Ja, ingen igjen. Det stikker, ja. Har du drept? Nei, de svømmer vekk fra meg. Han ene kyllingene på etter meg. Bare, Preben, jeg vil bort til deg! Altså, jeg visste jeg skulle dusje I dag. Ja, bra. Da vi to. Ok. Så ja, det Rakkerøya, rett og slett. Rakkerøyene blir kanskje da. Det en øy der borte også, da, men den forbudte øy. Nei, nå tar ikke vi mer av forbudte ditten og datten her nå. Ja, men den øya farlig. Det hekser der. Ok. Dibs! Nei, heksa. Det så lave standarder. Jeg har ikke standarder. Minn meg om ryven og greiene her. Oh. Ikke disse panelene da, vi veldig koselige. Jeg ble egentlig litt for nær meg selv der. Jeg trodde ikke jeg hadde syke så lavt med det, altså. Ja. Så ja, det noen som har planer om å starte noen businesser på de øyene våre? Altså, for det første så skal jeg samle chicks. Ja. Jeg selger sand. Du selger sand. Jeg selger vann. Oi. Oi. Jeg utfordrer dere til å... Åh, så vi min driver å danse. Nei, nå stoppet han. Det var ikke gøy lenger. Han fikk sånne der performance-greier. Han orket ikke. Crafting table. True. Jeg skal starte farm med en gang, ass. Går det an å, ja, det går an å dytte kyllingen inn til han. Ja. Kom tilbake. Kom igjen, opp nå, opp nå. Nei, jeg hopper ut igjen, da. Dritt. Hallo, det skummelt I vann. Kan de svømme evig? Ja, jeg tror det. Altså, grisene mine bare på egne eventyr, de. Hva skjer hvis de går over til Preben, da? Får han de da, eller? Det et problem mellom dere to, ikke spør meg. Han kul. Altså, det altså, bro code. Ja, dibsa chicksa, ok? Alle sammen. Oh shit, jeg glemte sapniks. Ah! Oh, kul, et eple. Kuen min driver og ser på deg, Sondre, så det kan være at han har lyst til å trade den. Like. Han bare, jeg vil borte her. Det grønnere der borte. Grønnere på den siden, vet du. Han liker birch, vet du. Birches? Birches. Han vet at jeg har sugar cane. Har du det? Yes. Hæ? I got sugar, baby. Har du hacka, eller? Nei. Første vi gjør når du kommer på kanalen, å hacke med en gang, liksom. Det mulig. Det. Åh, jeg har to blomster, da. De skal ta vare på. Jeg har en gul og en rød. Det litt kiksa dine, Sondre. Det det? Ja, jeg har... Det heter Poppy nå. Jeg har tre gule. Wow. Men kiksa er ikke rødt, vet du. Nei. Du ser rødt, du. De ser rødt når du... Når du kommer. Jeg så stygg at jeg fornærmer dem. Jeg bare si, ikke vis de røde blomstene til oksene til Preben. Ai, ai, ai. Da blir du sendt til øya. Prebens øya har blitt Spania nå, da. Ja. Enda til. Ah, det kuen min, ass! Gå ned igjen I hullet! Åja, det var genialt. Kanskje jeg skulle lage sånn hull til de dyra, ja. Kom an, han gidder ikke å høre. Hvilke flike steder det dere har, da? Hva som skjer? Hva som skjer? Titt deg! Moren var inne I sanden, da. Ja, jeg stengte han inn, da. Det minner meg når du I syden og graver deg ned I sanden, da. Ja, Preben I Spania, så han blitt syden, da. Nei, nå slo jeg til han. Nå fikk han ene panikk. Nei, jeg tatt ut I vannet! Du skjønner, Preben. Det ikke så lett å ha en bondegård. Jeg vet alt om det her. Jeg trenger stein. Stein. Nice. Det var bare brag det der, eller? Ja. Så fort jeg sier jeg trenger stein, så jeg har fått stein. Kom igjen, ned I hullet, chick! Der, ja! I got one chick down! Det bra, jeg stolt av dere. Nei, bare å få de andre fjærkrekkene I hullet også. Ikke så veldig hyggelig med chicksene dine, da. Det.
Det er ikke nødvendig. Det er business. Åja, åja. Hva er det du egentlig driver med der borte? Ta sånn, kjør sånn sensur på den videoen da, tror jeg. Wow! Er det sånn litt kjipt? Jeg har bare savlet, det er ikke noe som ikke gjør en dritt med det. Jeg får ikke mat engang. Du får seng. Du kan lage seng så vi kan skippe natta. Ja, men da må alle sammen ha seng. Ja. Så det hjelper ikke meg. Det er business idea. Det er for gruppas beste, Ruben. Ok, greit. Ja, tenk på gruppa, Ruben. Tenk å være så egoistisk hver gang. Du kan jo få en chick av meg. Nå skal du gå. Sove med deg i senga. Åh. Men ikke helt enda, for jeg har bare to. Ok. Slutt å hopp! Gå ned igjen! Der, ja. Sånn, nå har jeg fanget begge to. Jeg fant en gruve. Hæ? Fant en gruve. Den var ikke så stor. Det var det huset. Oi. Jeg må lage meg gruve. Er lava! Jeg fant lava, ja. Det er lava rett under øya mi. Er det en vulkan jeg bor på, eller? Det er navnet på øya mi, i hvert fall det er vulkan. Gjelder det der å sette fire saplinger rundt, altså rett ved siden av hverandre, får du et stort tre uansett hva tre typer det er da? Nei. Nei, jeg tror det er bare den ene typen. Ok. Jeg tror jeg så navnet til Ruben under meg, kan det stemme? Nei. Nei. Jeg er oppe nå, jeg. Du er oppe da, ja. Nei, jeg blandet deg med et egg. Hvordan for real? Hvordan går det? Kyllingen droppet et egg, og så trodde jeg det var deg. Takk for den. Hva er fasongen på hodet ditt, rett og slett? Er det bare jeg som begynner å bli sulten i Minecraft, liksom? Nei. Nei, egentlig jeg også. Det har jeg ikke tenkt på. Jeg har et egg. Kan du, kan jeg spise det? Du kan knuse det, så kanskje du får en... Hvis du skyter det, så kan du få en til høne. Ah, ja, det var genialt. Jeg vet. Men nå skal jeg ikke skyte den på dere, for det var det jeg hadde tenkt å gjøre. Åja, ah, jeg gjør det, ja. No. Ok. Ah, det var tom. Ser du, den lignet på Ruben. Åh. Åh, jeg fant jern. Achievement, folkens, jeg har laget pickaxe. Stolt av det. Oh, yeah. Fikk endelig kontroll på kuene mine. Ah, ja, en drit i hele grisen min. Åh, jeg fikk en seed. Jeg liker om jeg skal slakte de, jeg har jeg bruk for de hele tatt. Jeg må ha gullerøtter uansett. Ja. Nei, jeg skal ta vare på det. Jeg skal bare la de svømme rundt. Det kan enn du finner sånn gullerotfarm under bakken faktisk. Ja, jeg kan finne chest, mener jeg. Ikke farm da, men chest. Jeg jobber meg nedover nå, for å se om jeg greier å finne noe her nede. Nå finner jeg masse coal da. Noen som vil ha coal? Nei, takk. Det koster en gris. Åja, jeg har coal det. Ja, det er et dårlig business. Åja, det er natt. Oi, nå kan det bli fighting på øya da. Det kan bli drama nå. Yes, skal vi se hvem vi stemmer av øya i kveld? Ja. Hvem stemmer jeg med, ja? Jeg setter meg bak kyllingene mine. Så jeg er safe. For jeg skal lage et hotell, ja. Skal jeg kalle det for Paradise Hotel? Ah, grisen min er nede. Lager jeg Robinson? Nå er Robinson? Yes, her er Robinson. Det er alle de bra chicks her. Åja. Ja, greit, ja. De har er ganske blonde i seg, for å si sånn. I seg? Ja. De er blonde i seg? Ja, det er innsiden som telles, vet du. Hvorfor får ikke jeg... Achievements her? Åja, jeg har ikke fått Getting Wood engang. Var det gøy? Nei. Du får det bare den wooden jeg har. Åh! Seriøst? Ja. Får du det bare av Oak liksom? Ja, det er bare jeg som får Achievements, sånn cirka, tror jeg. Det er litt kjipt da. Ja, ja, hvis jeg har lyst til å kjøpe Oak, så... Jeg har saplings til salt, liksom. Nå lager jeg trapper i grøven min, så jeg slipper å gå. Hoppe en tid. Nei! Trappa opp ned, for farsken. Ja, det er egentlig en god idé. Bruke trapper. Spare krefter, vet du. Takk for den, Dennis. Den skal jeg stjæle av deg, og latt som av min egen. Patent! Jeg sa at... Hvor er NAV? NAV, jeg trenger deg! Det er ikke NAV lenger nå. Da slutter jeg med NAV. Hva er det nå, da? Hva er det Paradise? Jeg er bare en øy akkurat nå. Jeg sa Paradise. Ja, du er Paradise. Paradise NAV. Paradise NAV. Vinneren får et helt årsforbruk av NAV-penger! Jeg har lyst til å være her. Å nei, jeg dør! Jeg sulter! Nei, jeg sulter deg! Jeg har bare 2,5, ja. Jeg trenger virkelig å spise... Jeg har... Vent da, jeg trenger melk, ja, så kan jeg begynne å lage kake. Ja, sant det. For jeg har jo sugarcane, og jeg har chicks. Du skal... Hvis det, jeg får lov til å være med på litt av... Business. Du får annen av hver kake? Ja. Så kan du bare komme hen til melk for meg, liksom. Det du kan få en, du kan få en tredjedel, da, siden jeg gjør alt arbeidet. Det er min ku, ok? Det har ikke noe å si, for det er min kylling og arbeidsinnsats. Velkommen til den ekte verdenprøven. Jeg er ikke på YouTube nå lenger. Wow. Her er det serious. Yeah! Jeg fikk en liten kylling. Yes, her!
Ja, jeg skal gi det. Er det ikke mat i små kyllinger? Drepte den? Nei. Det er en monster. Jeg var sulten og jeg har to sånne der lårgreier igjen. Hei, velkommen til verden. Død! Sånn du er. Hei, han måtte lære det en gang. Jeg tror ikke jeg kommer til å huske den leksa, altså. Ja, han var, det er tanken som teller, da. Ja, sånn. Tanken som teller hvem da, familien. For Sondre. Jeg tror ikke det vet noe, fordi jeg har lagt ned en hule. Hæ? De, oi, jeg fant en hule. Å, jeg fant jern. Ser ingenting her sånn da, men... Å, sweet. Å, da var det mobs da. Goddammit. Oi. Når jeg hører sånn endemens rundt omkring i hula her, eller noe sånt. Er det endemens i hula di? Ja. Kanskje har vi samme hule? Ja, det er stor sannsynlig for at vi kommer til å dele hulene, liksom. Ja, ja. Det er det som er party i Rakkerøya, det. Ja. Jeg deler ikke hule med noen. Sondre er veldig velkommen som vanlig. Altså, jeg liker det at du kan sette de der stairsa feil vei, men det er utrolig irriterende når du ikke klarer det. Når du ikke klarer å sette de feil vei? Når du ikke klarer å sette de, ja, opp ned da, når du prøver på det. Ja, ja, det er... Du må stå i riktig vinkel og på riktig side av blokka og... Skal ikke være lett. Nei. Aldri lett. Problemer i Minecraft-land. First world Minecraft problems. Yes. Cool, for det er en cold. En noobs, ass. Har du kommet en ny blokk nå, eller? Ja, det er masse... Oi, oi, ok. Jeg finner granite. Ja, det er masse nye greier nå. Hva er det man bruker den til? Sprenge ting? Granit! Jeg trodde du var en utdannet kar, ja. Må få lov å spøke litt, da. Nei, ja, det var en vits, da. Kanskje jeg som var for smart vits for meg. Eller? Ja, så, se, jeg tok en forlaget der. Ja, greit. Det er bra, for jeg var egentlig bare dum. Det var det. Ja. Men, det var, gutta, det var første episode av Rakkerøya. Ja. Hvis dere som ser på vil se mer, trykk like på videoen og abonner på Pepsi Dennis hvis dere ikke har gjort det. Ha det bra! Ha det! Hei da!